Syns du det er moro å rushe? Ja! Hvertfall når det går! Jeg tok flasketuten! Jeg fatter, jeg fatter! Nei, pit! Minus 50 pit! Minus 50 pit! Nade pit! Nade pit! Nei, da går vi digel, Tobias! Jeg backstabber de her, jeg! Å, han hadde shotgun! Den tar jeg. Ja, bruk den! Jeg smoker han. Å! Nice! Han er så fucked hvis han kommer der. Ja. Det er jo ikke en nade der da, Simon. Molly, nei, og der, og da har jeg ikke han i den. Skal bare stå her. Han kommer her. Jeg er 73% sikker på det. Ja, da har de, 20, ja, et eller annet prosentene vinne. Nei, du tok han! Hvordan? Og så han bak. Spekka du skaff? Du har det her, eller? Ja. Sett det. City. Outplay han så hardt! Duel Beretta, ass! Simon! Ja, og så står jeg her. De kommer! I think it's me! Get fucked! Mann mitt. Jeg kommer! Jeg dinka! Jeg dinka! Hæ? Jeg har 6 oppe! Jeg ble flasht. Altså, hvis jeg kjøser seg, hvorfor så jeg blir... Venas! Jeg er global igjen! Er du? Ja! Seriøst? Hva fader? På et trollgame så ranker du opp til global? Hva faen?